I dag er vi altså i gang med travsendingen her på TV2. Og dersom du vil vinne V75-potten på 40 millioner kroner, så bør du få med deg tipset fra en av de aller beste travekspertene i landet. Kommer dit, så skal du se at Jesus lever igjen. Før jeg skal levere godt spill, så må jeg ha den. I 30 år har han levd av å tippe på trav. Øyvind Grøstad overlater ingenting til tilfeldighetene. Å røre det her, eller ha en damedate på en fredagskveld før et viktig spill, må aldri gjøres. Uten klokke så er du sjanseløs. Du kan ikke gå i luken i hvert løp, for da går du blakk. To ganger har han vært alenevinner i V75. I 1999 vant han 9 millioner direkte på TV2. Helt utrolig fantastisk. Tusen godt. Vi har jo sett program, og det var jo til å lese her da. 50-åringen studerer travløp i timesvis hver eneste dag. I 1995 så ligger alle løp inne her. Men det har ikke bare vært stang inn. Vi har en fryktelig utersbok, den er svær altså. Jeg knallharde fotoer. Da hadde også det vært min pott, 40 millioner alene. Og han byr på et sjokktips til lørdagens V75, hest nummer 11 i 6. avdeling. Jeg har en badekarsvinner. Movie Kuse. Så er gavene her servert! Det er bare å hente kronene! Bare ta strikken! Nå er selveste Freddy